en finale då. Går du på skjøyt, så tror jeg det er en spinnfinale i verdenskøppen. Alle kommer annet enn bort her og ser nå. Alle som er med. Jeg tror det var. Fem stykker. Ja. Og så sto de sånn. Sette vi igjen, sant? Sto de sånn. Siste mann her. Ja. Spekker litt kamera på det. Kan du forklare snill? Jeg går på starten. Det er en annen som fester. Fantastisk luke. Det er en fantastisk luke. En dag i tur. Klaus. Da. Stake resten av gutta. Inderlig håper det er han som vinner på festen. Hvem er det Klausen som leder? Det er han som er festen som leder. Ja, det er det Klausen som leder. Hans stall 3. Da får vi kjøre meg kjønner. Yeah.